Snart åpner jo det nye Aker Solutions sitt hovedkontor her i Stavanger, hvor alle skal da samles på ett sted. Og det ligger i Jåttåvågen, eller på Hinna, eller det er sånn definisjonsspørsmål, jeg ville sagt Jåttåvågen, uten tvil. Og noen vil kanskje tenke at, ja, det er jo ikke akkurat midt i byen da, sant? Men det er jo inn forbi bomringen, tross alt. Det er jo ikke langt vekke. Jeg har en kompis fra Vadsø, han måtte kjøre 7 mil til Tana Bro for å leie video. Kan du tenke deg? Det er langt. Det var trasigt. Og du vet, de hadde jo ikke bil. De måtte jo gå på ski ofte, eller på truker. De hadde ikke truker engang. De måtte ha piggtråd rundt beina bare for ikke å skli. Det er kjipt. Da er det kjipt. Dette er ikke kjipt i det hele tatt. Tvert imot. Du får jo mulighet til å teste så fantastiske mange måter å komme deg til jobben på. Det går tog, det går buss, det går... Tog går der, og busser kommer der til å være, og tog går der jo hele veien. Det er jo et knutepunkt blitt der ute. Det er jo en metropol, nærmest. Så har du jo da selvfølgelig Vikingstadion også. Sunja kunstgress der, for det mest spennende på en vikingkamp er jo å se gras i gro, faktisk. Så det er, nei, dette blir bra det. Det blir stilig. It's not magic, it's the attitude. Gitter du åpne, Park? Ja. Stiligt. Stiligt. Gitter du ta i her? Åh, kom her. Altså, mange av dere er sikkert litt skeptiske til å måtte ta bussen ut til jobb. En ting er liksom at det er trangt og klamt og ikke spesielt stiligt. Men kluet er jo å få et sete helt for seg selv. Akkurat nå går det jo bra hvis du ser, for de har jo flytteskene sine med seg. Men nå skal dere lære en helt sikker metode til faktisk å få lov å sitte alene på et sete på bussen, uansett hvor langt du skal. Følg med nå. Funker så juligt. Ja, så koselig. Sitt der. Stiligt. Dagens HMS-tips. Det er sikkert veldig mange av de som bor litt ute i distriktene og tenkt å ta bussen til jobb, som lurer på hvordan de skal få tid til å gå. Kanskje de som sliter litt med å sove på buss og sånn, at de må ha et eller annet å holde seg opptatt med. Strikking er no good. For tenk da, hvis av en eller annen grunn bussen er nødt for å bråbremse, og du sitter med spisse strikkepinner. Gudene vet hvor de kan havne henne, og jeg vet av erfaring faktisk fra en litt mislykket påske i en campingvogn på Mytland, at har du først fått en strikkepinne i kroppen, så har den en tendens til å bli der. Strikking utgår altså. Da er det bedre å fikle med andre ting. Morges når jeg våknet, så følte jeg meg uforskammet ung etter sitt, rett og slett, og det er litt stilig. Så i dag tenker jeg at jeg skater til jobb. Det er litt stilig. Og så må vi ha med selvfølgelig i min alder. HNS, vet du. Pustehjelpskrin. Det er alltid viktig. I dag er jeg i det ungdomlige hjørnet, så jeg skal først følge guttungen på skolen, og så skater jeg til jobben da og etterpå. West Coast. Det blir fint. Stilig!
Men faktisk, det aller enkleste, og ikke minst det aller mest miljøvennlige, det er å ta toget. Og da tar du toget til Jåttåvågen stasjon. For rett over sporet ligger nybygget. Og du ser jo hvor vanskelig det kan være å finne en parkeringsplass i dette området. Du må liksom opp til veggen. Det er ikke så bra. Toget, det er stiligt.